UT-design. Et legendarisk navn, godt etablert i norske og internasjonale offshore-miljøer. En bransjestandard, kjent for sikre, effektive og oppfinnsomme løsninger. I dag en del av Rolls-Royce. Et verdensomspennende konsern, synonymt med avansert ingeniørkunst og kvalitet. Med røtter i Ulstein Mekaniske Verksted, som ble etablert i 1917, har avdelingen som startet som Ulstein Trading i 1967, gått gjennom en fantastisk utvikling sammen med resten av offshore-industrien og den maritime klynga på Sunnmøre. Dette er historien om et teknologieventyr, og menneskene som skapte, og fortsatt skaper, verdens beste offshore-fartøy. Ja, ifra 1964, når jeg kom her, så var her veldig sånn enkelt. Alle kjenner alle, og det var et veldig godt miljø, kan vi si. Vi var kamerater. Vi jobbet i et tegnekontor, som egentlig var en vinkelstave i et hus som stod der. Så var det kjøkkenet, der satt han Idar Ulstein og gjorde sine tanker og prøvde å selge båter og holde kontakt med kunder. Dette utviklet seg etter hvert til å bli mye mer enn egne produkt. Man etablerte agentavtaler med norske produsenter, både i Asia, i UK og rundt omkring, som tok med industrien fra Sunnmøre ut i verden. Det er Ulstein Trading som har tegnet og prosjektert akkurat denne typen, som går under nevningen UT-704. 704, den ble til for at jeg satt og undret på hvorfor var disse båtene, amerikanske båtene og sånn som dette der. Hvorfor var de disse her konkurrerende designene, skal jeg si sånn. Så de var så, ja, de var litt små og litt spinkle. Jeg så det at dette her var ikke godt nok for Nordsjøen. Dette var jo begynnelsen på oljeeventyret. Så det som skjedde, det var at man ble nødt til å da dra med seg den kunnskapen som satt i å tegne fiskebåter, helt tilbake til selfangskulturen med å operere i veldig tøffe og utfordrende farvann. Det dro han med seg inn, og da laget de første UT-designene, som da endte opp til å bli en stor suksess, for de taklet da Nordsjøbassenget på en helt unik måte. Vi har hatt et utmerket samarbeid med Sudo Import hittil i byggingen av disse skipene, og vi håper å få det fortsatt med de to neste. Og vi kjenner jo til at Sovjet bygger ut sin offshore-industri og vil ha behov for flere båter. Og det er jo da bare et spørsmål om vi er konkurransedyktige nok for å kunne få levere flere skip til Sovjet. Tidligere denne veka var Kura på teknisk prøvetur, og da kom farten opp i 16,5 knop. Ja, det at du har en veldig feit del midt på og går sammen, det ser du alle disse her fiskene som går i sjøen som har relativt stor fart. Det kan være makrell, og det kan være laks, og det kan være andre som. Så har de da denne fasongen med at de er runde og feite på midten, og så slipper de godt akterover og forover. Det vi kanskje ble mest kjent for på 70- og 80-tallet, det var jo da 704, som var en enkerhandler, tilpasset nordsjøforhold. Og der ble det bygd, så vidt jeg vet, 91 skip. Også 705, som var en plattform supply-båt, ble også en stor suksess. Solstads rederi i Skudeneshavn og Ulstein-gruppen på Sunnmøre har fått kontrakter som til sammen er verdt ca. 900 millioner kroner. Med de to skipene har Ulstein-gruppen i alt selv 200 skip av denne grunnmodellen som kan tilpasses ulike behov. Denne skipstypen er dermed den største suksessen i norsk skipsbyggingshistorie.
tjener Ulstein-gruppen så godt i 1984, mellom annet på denne kontrakten, at det er aktuelt å betale ut lønnstillegg på mer enn 5%? Når det gjelder lønnsforhandlinger, så er jo det en annen sak. Når det gjelder 1984, så håper jo vi at vi også skal tjene penger da. Men en ting må være klart. Man må i hvert fall ikke bli straffet fordi man tjener penger. Vi jobber også med å selge skip, kalkulere skip, bygge skip, ta etterkalkylen inn, sånn at vi visste akkurat hva slags konstruksjoner som kostet og ikke kostet. Sånn at vi hadde den filosofien at det skulle være pent, men det skulle være enkelt. For noen år siden sa Idar Ulstein at produktiviteten i bedriftene hans var for låg, og klubbformannen var samd. I dag blir bedriftene regnet for å være blant de mest effektive i bransjen, og arbeidsdisciplinen kan verke hard. Kaffe er det for eksempel bare lov å drikke en gang for dagen, og det gjelder alle de 1000 tilsette, både arbeiderne i kjeledress og prisvinneren Idar Ulstein. Suksess for en tradisjonell norsk industri i Ulsteinvik. Ja, på begynnelsen av 80-tallet så kom det en statlig indisk Statoil ut og skulle ha mange fartøy. Og vi heiv oss på den karusellen, og vi hadde vel mellom 50 og 60 fartøy som ble levert og bygd bort i India. Der vi leverte tegninger og utstyr i løpet av 2-3 år. Og det var en veldig artig periode og veldig viktig for Ulstein-gruppa som industribedrift. Ute design er mest kjent for den tradisjonelle lastebilen, som vi kaller det, altså den lastebilen som går i Nordsjøen. Etter hvert så kom 755 som en veldig optimal båt. Vi er snart nådd et antall på 200 skip, og det er vel det mest serieproduserte, skal vi si, kommersielle fartøy i verden. Og det visste jeg at de fikk jo mye mer høyere dagrate i forhold til investeringene, eller det som var vanlig. Og det var grunnlaget for suksessen. Altså det er ikke fordi at han var fin eller noe sånt, men det er rett og slett han var fin for økonomien. Sånn sett. Men på andre siden så er det også et behov for oss å være unike. Og så lage det som gjør at du kan hjelpe kunden til å være annerledes. Til å gjøre han bedre i stand enn konkurrenten sin til å komme da ut i markedet med sitt produkt og operere det på en bedre måte. Veldig ofte er slike ting veldig utviklende for oss. Det stimulerer våre ansatte, tekniske utfordringer. Og det er gjerne også, skal vi si, type skip med en høy profil som blir lagt merke til. Vi har jo i senere tid fått prisen Årets skip både for Far Samson og Velserver, som var en intervensjonsbåt, og Far Samson, som er da en stor offshorebåt med verdens største bollapøl på godt over 400 tonn. Det er kundene våre det som gjør at vi utvikler oss videre. Uten feedback fra kundene våre så har vi ikke vært der vi er i dag. Det er de som gjør oss gode, og det er kritikk fra de som gjør oss gode framover. Det er vår helt avgjørende for å få til funksjonaliteter som vi er ute etter å få til for å gjøre skipene effektive og sikre. Vi sitter jo da gjerne i lag med rederen. Han forteller oss hva slags båt han er ute etter, hvordan i grove trekk båten skal se ut. Så lager vi design. Så det er jo en tilnærmingsprosess hele tiden, hvordan båten skal se ut. Skipsdesign for Rolls-Royce Marine, det er ikke bare salg av skipsdesign, men vi er en kanal ute til markedet for å markedsføre og selge våre produkt. Og en viktig kanal etter hvert, og det er vi vårt strategisk mer og mer, skal vi si, bevisst på. Ulstein-gruppa har et bredt produktspekter innan skipsutstyr og skipsbygging. Blant annet er konsernet en av de tre største propellprodusentene i verden. Så har vi hele tiden på utviklet design med hensyn på å så bruke, videreutvikle, komme med nye ideer og utvikle produktspekteret i konsernet.
setter veldig store utfordringer til folket vårt. Vi må ha mye større kunnskaper, mye bredere kunnskaper, også detaljkunnskaper om produkt, som kanskje før var mer på verftssiden. Så jeg vil si det er en utfordring for oss, men også veldig givende for ingeniørene våre å være systemleverandør. Når jeg begynte som nyutdannet skipsingeniør på et skipsverft, så synes jeg husker at vi leverte 8. Vi bygde en båt basert på 8 tegninger. GA-en var hovedtegningen. Så laget vi et forskip, et akterskip, et maskinromsarrangement og et midtspant og et profil og dekk. Det var det vi bygde båten på. Resten ble tatt på sparket av de som bygde båten. Ja, nå tror jeg at det var veldig kompleks å designe skip også på 70-tallet. Men det er klart, det er mange flere timer som går med i dag enn det gjorde den gangen. Det er flere årsaker til det. Regelverket innenfor stabilitet og andre ting har utviklet seg voldsomt mye i løpet av disse årene. For det er mye som skal gjennomarbeides på veldig kort tid. Og samtidig skal du ivareta alle de kravene som redaren og det som ligger i tenderen. Tidligere så var det nok mer sånn at, i hvert fall for vår del, så laget vi konseptene med gode løsninger, og vi dokumenterte dem til et nivå som gjorde at vi følte oss trygge på det her. Men den største endringen er at vi på 90-tallet gikk inn i et selskap som ligger i Kroatia, som heter Navis. Det vi kom til var en vanlig enebolig, så vi kom faktisk til kjøkkenbordet. På den tiden så var det 6-7 ansatte. Det forteller litt om den utviklingen som våre når vi i dag tenker på at vi har tidoblet kapasiteten med egne ansatte der nede. En av de viktigste milepælene for oppbyggingen av denne aktiviteten, det var suksessen vi hadde med UT i Brasil. Der inngikk vi en avtale om en leveranse som vi aldri før hadde levert et tilsvarende omfang med produksjonsunderlag og detaljer, og i tillegg til verftssupport. Dette er NRK Nordvestrevyen. Velkommen. Rolls-Royce er på full fart inn i den maritime industrien her i fylket. I dag kunngjorde selskapet at de har fullført oppkjøpet av Vickers, som tok over Ulstein-konsernet for bare et halvt år siden. Oppkjøpet betyr at Vickers-navnet forsvinner og blir erstattet av et av verdens mest kjente merkenavn. Også i Ulstein-systemet ser vi litt med stolthet på at Rolls-Royce, med det kvalitetsnavnet, går inn og kjøper Vickers Ulstein Marine. Vi skal holde oss til sjøen. Skipsdesign fra Sunnmøre er grunnen til at norsk industri feirer et helt spesielt jubileum denne måneden. I løpet av 30 år er det bygd 500 offshore-fartøy fra hele verden, med utgangspunkt i Rolls-Royce-fabrikken i Ulsteinvik. Fabrikken har skapt flere tusen arbeidsplasser både i Norge og i utlandet. Utviklingen fra de første arbeidshestene i Nordsjøen til dagens hyperavanserte fartøy har skapt store verdier i kroner og ører. Nasjonalt på dette høyteknologiske produktet så har vi i alle fall bikket 20 milliarder i eksportinntekter, og regionalt så betyr dette også mye på sysselsettingssiden på Nordvestlandet. Ideene og driverne med hensyn til nyutvikling, det kommer jo gjerne fra mange hold. Det kan være lovgivning, det kan være miljøkrav, det kan være funksjonelle krav. Jeg tror det vil komme fram ganske mye nye linjer. Vi har jo sett nå i senere år hvordan forskipet har utviklet seg. Jeg tror på at systemet utvikles enda mer. Kundene kommer til å forvente det. Vi vil forvente at det der er stor utvikling med tanke på det med miljø. At det vil være nye krav som kommer til det med mindre utslipp. Vi vil sannsynligvis ikke ha den så mye multipurpose-fartøy. De blir mer spisset mot den bestemte oppgaven de skal gjøre. Så det visuelle vil aldri være nok alene, men det kan hjelpe deg å komme i posisjon. Det skal være enkle, enkeltrommet linjer, som da settes sammen i en fin profil. Og maskineriet må jo være, og vil komme til å være, det mest moderne som skapes etter hvert.
Det å lagre perfekte fartøy har vi hatt følelse av mange ganger, når i det øyeblikk vi leverer fra oss dokumentasjonen. Men så går det ikke mer enn en dag eller to før vi finner ut at nei, dette skulle vært litt annerledes. Det at vi har lykkes med å komme dit vi er i dag, det er ikke bare eiere og ledere. Det er definitivt et teamwork. Våre venner i Kroatia er en like stor del av den suksesshistorien som vi har i dag. Og jeg tror ikke vi kunne vært der uten. Det som er bygd opp over veldig, veldig mange år, det er det enkeltpersonene som står i det selskapet som har klart i fellesskap. Folk har hatt veldig sterke evne å steie på, vært innovative, funnet flotte løsninger. De har hatt veldig godt samarbeid i alle år. Det er alle ansatte fra bunn til topp som har gjort dette mulig. Og slik vil det fortsatt være.